Magesmerter og blodig diaré. Har du gått noe ned i vekt? Jeg tror jeg har gått med sånn 5-6 kilo de siste to ukene eller noe. Det kan se ut som du muligens kan ha en ulcerøs kolitt. Ja. Det er betennelse i tykktarmen. Så da vil jeg sende deg videre til sykehuset, så får du ta en undersøkelse for å se hva det er for noe, for at alle symptomene dine tyder på at det kan være det. Ok, men er det farlig? Nei, det er ikke noe farlig. Jeg er ikke helt sikker på hvordan, det kan være mange forskjellige undersøkelser de kan ta på deg, men det får du nok vite når du kommer dit, og hva de er villige til å gjøre, eller kanskje de tenker noe annet enn det jeg tenker. Ok. Så, ja, men da sier vi det da. Ja, den var grei. Yes, da prøves vi. Send jeg det her til dem, ja. Ja, ha det bra. Ha det bra. Pernille? Hei. Hei, det er jeg som skal ta koloskopien på deg. Du har tatt tarmskyllene. Ja. Ja. Hvordan synes du det gikk? Det gikk greit, tror jeg. Ja, men gruer du deg veldig til? Ja. Ja, de fleste gruer det. Det er ikke så vondt at du bare fikk jo sånn salve i sted, som bedøver egentlig ganske mye. Mm. Så får du smertestillende, det er nødvendig etterpå. Mm. Ja, men kunne du lagt deg litt opp på siden da? Ja. Så tar jeg den nå. Gjør det vondt? Det er litt ubehagelig. Ja. Du kommer til å merke det litt, men det går nok over. Sånn. Gikk det greit? Ja. Så får vi svaret på den om ikke det lenge. Jeg må bare sende den inn til labben, så tar den ganske fortløpende, så du får nok svar innen noen timer. Ja. Så får du ha lykke til. Ja, takk. Så ha det bra. Ha det bra. Hallo. Jeg heter Berit. Og jeg er helsefagarbeider og skal vise deg hvordan man skifter på stomien og ja, litt sånn. Så det første du gjør når du skal bytte den selv og sånn, det er at du må passe på at du vasker godt rundt stomien. Så den blir rein, så du unngår å få sår og ja, masse bakterier sånn rundt. Så det gjør at du bare vasker forsiktig rundt selve stomien. Sånn. Men jeg er så rød. Det er ikke noe farlig. Ja, men jeg kommer jo aldri til å få meg kjæreste, eller kunne gå på stranda, eller noen ting. Den posen som du kommer til å få her, den tåler vann, dusjing, bading, hvis du er i badstue. Men det ser jo helt dumt ut. Og hvis du ser på den, så er den såpass liten at du kan skjule den. For eksempel badedrakt eller en høy bikinitrus da. Så det er veldig mange som drar på stranden og gjør alle daglige ting som de da gjør. Ja. Så det er vanlig før de fikk stomien.
Med den her så er det veldig viktig at det skal være tørt rundt. Tørke litt. Sånn at det ikke det lekker, eller at det kommer i klem på noen slags måter. Når du skal da feste denne, så har du det hullet som stomien skal være inne i. Mm. Så det du gjør er at du tar av plastikken bak her. Og det som er rundt her. Da er det veldig viktig at du har det tørt. Mm. Man kan sprekke og sånn. Nei, det skjer nesten aldri at den sprekker. Det er veldig sjeldent, egentlig. Du tømmer noe når den blir full, holdt jeg på å si. Og det som er bra med akkurat den type posen her, da, er at den her kan du ha på lenge, egentlig. Den trenger du ikke å bytte like ofte som det du gjør når du bytter posen. Så det du gjør med posen da, at du bare holder på siden her, så er det bare å klippe den rett på. Starter her nederst. Så hører du at det sier klikk. Mm. Og da sitter posen sånn. Men det ser jo kjempedumt ut. Jeg kan ikke leve med det her resten av livet. Altså, det syns nesten ikke når du får... For du har den over her. Det syns ikke. Jeg kommer til å bli jomfru resten av livet. Nei. Det er veldig mange som tenker akkurat det samme som det du tenker nå. Og det er fleste som vi har lagt ut tarmen på, og kommet tilbake senere og fortalt oss om at de har både fått kjæreste og barn og gifta seg og alt så... Og det er fullt mulig å ha samleie med stomien. Så det er ikke noe problem. Og siden du har lagt ut tarmen, så du kan spise vanlig mat. Sånn som alle andre. Men det du spiser bør inneholde veldig mye fiber. Fordi at du har jo lagt ut en del av tykktarmen, og det skal jo få komme seg ut der og sånn også. Så det bør ha deg mye fiber og veldig mye drikke. Vann er best. Men jeg kan jo fortsatt tisse på vanlig måte og sånn. Ja, det her er bare avføringen din som kommer ut her, fordi at du har lagt ut en del av tykktarmen. Og det kan danne seg tarmgass, altså... Prompt. Mm. Og det som er veldig fint med de nye posene er at du har et filter her som gjør at posen ikke blåser seg opp da, at luften går ut, og med filtret så kommer det ikke noe lukt. Okay. Så det er ikke så veldig og idrett, du kan trene og gjøre alt det andre. Det alle andre kan, da. Det er veldig viktig at du bytter posen når den begynner å fylle seg, da. Så det er ikke noe farlig. Det er mange som er veldig redde for å gi hverandre klemmer og alt sånn, da. Men alt går helt fint sånn som man vil ha det selv, da. Og det er også... Det er også en forening for andre med stomi. Det står litt om det her da. Det er det heter Norlico, den norske foreningen for stomi og reservoaropererte. Her i Østfold så er det cirka 290 medlemmer. Og det er cirka 240 opererte med enten kolo, ileo eller urostomi. Eller servarostomi opererte da. Og så er det veldig mange møter med
de som er i denne foreningen, da. Så den kan du få med deg. Ja. Og der er det folk fra alle aldre. Og jeg har også noen flere brosjyrer her som du kan se på. Det er fra der hvor du kjøper stomien. Her står det også om hvordan man bytter stomi. Her står det om hvordan man gjør det. Mm. Og så man legger den og sånn. Veiledning og... Så du klarer fint å gjøre det her selv, men jeg kan bytte på det her et par ganger. Så den kan du få med deg. Så her er det jo da den store stomiboken, som du sikkert har kjekt å ha med seg. Her står det om hva stomi er for noe, og pleien og alt sånn, som du kan lure på under det her. Ellers er det bare å ringe oss, og så kan vi svare på mye av det som du lurer på. Kommer alt å gå helt fint, og ikke noe å være lei seg for. Så får du ha lykke til. Lykke til videre. Tusen takk. Så er det bare å ringe om det oppstår noen problemer. Ja. Jep. Ha det bra. Ha det. Thank you.